dag som vi har gledet oss til i, jeg vil si, årevis på denne flyplassen. Endelig skal vi åpne vårt nyeste tilskudd på lufthavna, nemlig den nye terminalen for alle som skal reise inn og ut av Schengen. Oslo Lufthavn er hele Norges hovedflyplass, og en stor del av de reisene vi har til og fra Norge går over Oslo Lufthavn. Oslo Lufthavn spiller en viktig rolle, ikke bare for det sentrale Østlandsområdet, men for hele landet. Med disse ord så vil jeg få lov til å gratulere Oslo Lufthavn og Avinor med dagen, og også til alle passasjerene og flyselskapene med at vi nå har fått en utvidet ny terminaldel her på Gardermoen, som skal være til noen sjekke passasjerer. Da foretar vi den offisielle åpningen av den nye utvidede Schengen-terminalen her på Oslo Lufthavn.